krigens pris. Afghanistan, våren 2003. En gruppe norske spesialsoldater kjører inn i en landsby sørvest i landet, usikre på hva de vil møte. Eirik Kristoffersen var en av de første norske soldatene som kom til Afghanistan. Han hadde med seg videokamera, og for første gang viser han frem bildene av jubelen som møtte dem i mange av byene de besøkte. Helt klart fikk vi veldig støtte i enkelte områder, der vi ble sett på som nesten frigjørere. Hva er din navn? Sleman. Sleman? Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år gammel. Da Kristoffersen gjorde disse opptakene, var det litt over ett år siden Taliban-regimet hadde falt. Målet med oppdraget var å få afghanerne til å velge side og støtte den regjering som var satt inn etter Talibans fall. Det som møtte oss på landsbygda i mai 2003 var folk som satt på gjerdet og ikke hadde valgt side. Noe av det de gjorde for å forsøke å vinne folks tillit var å ødelegge miner og bomber som lå strødd langs veiene etter flere tiår med krig. Til tross for jubelscenene var det vanskelig å vite hvem lokalbefolkningen ville støtte på sikt. Alle var bevæpnet, og de fleste smilte. Men hva tenkte afghanerne egentlig om disse lyshudede fremmede med de rare skikkene? Det er Norge i rødt, hvitt og blått. Bra! Vi opplevde også den store frustrasjonen det er, og så observere personell som du ikke kan si er venn eller fiende. Det er jo en ting som kjennetegner hele tiden i Afghanistan. Det er problemet med å skille hvem som er hvem. I dag tenker han tilbake på de mulighetene man hadde til å få krigen til å ta en annen retning. Krigen som nå har vart i 10 år. De hadde ressursene, de hadde våpnene til å fortsette krigen, men de ventet. Og det var et mulighetsvindu i 2003 til å få de her karene til å velge side. The United States will hunt down and punish those responsible for these cowardly acts. Det hele begynte den 11. september 2001. Verden var i sjokk. I Norge var det politisk unntakstilstand.
Dagen før hadde Jens Stoltenberg tapt valget, og det var foreløpig usikkert hvem som ville ta over. Stemningen i Stortingets korridorer var oppjaget. Jeg traff Jan Pettersen på gangen i Stortinget og sa at nei, nå er det vel bare en ting å gjøre, og det er å tusle seg hjem. Det var ikke mer vi fikk gjort. Men de norske politikerne trengte aldri ta noen beslutning. For den ble tatt her i Brussel allerede neste dag, da NATO bestemte at forsvarspaktens artikkel 5 skulle utløses. For første gang i historien. Det er kollektivt forsvar. En for alle, alle for en. Så enkelt er det. Det var en krigserklæring mot den internasjonale rettsorden og mot humanitet, mot menneskeverd. Og da stiller en opp. I Norge var både påtroppende og avtroppende statsminister enige om at Norge skulle med i krigen mot terror. Dette var ikke noe vi kunne unndra oss, for dette var et angrep på hele den demokratiske verden, egentlig. Alternativet hadde vært at Afghanistan fortsatt skulle være et sted der Al-Qaida, der internasjonal terror, fritt kunne operere, fritt kunne organisere og fritt kunne trene og forberede nye terroraksjoner mot andre land. Forhandlinger med Taliban var uaktuelt for president George W. Bush. Den 7. oktober startet et massivt bombardement av Afghanistan. Med SV som unntak var det bred politisk enighet om at også norske styrker raskt måtte stilles til disposisjon. Så var det veldig mange som var skråsikre på at man allerede hadde lykkes langt på vei med militære aksjoner for å stoppe Taliban, og det var liksom kun kort tid til at Al-Qaida var nedkjempet. En skråsikkerhet som står seg dårlig i ettertid. Kjell Magne Bondevik oppdaget nå at hans raske beslutning om å sende tropper åpnet dører på vidt gap her i Washington. I do know he's committed to peace, and for that I'm most grateful. Både at vi sa ja, at vi hadde et skikkelig styrkebidrag, at vi var raskt ute med å levere, alt det ble satt veldig stor pris på. Så Norges stjerne var sterkt stigende i den tiden, det er ingen tvil om. Følte du det som at du hadde sendt norske soldater til å delta i en krig? Ja, her sto vi i realiteten overfor det. Og at det var like godt å si det som det var. Tidlig i 2002 klarte den amerikanske etterretningen å lokalisere stedet de trodde kunne være Al-Qaidas siste skanse. Osama bin Laden og hans medsammensvorne var fortsatt på frifot, muligens her i Shahikot-dalen, mot grensen til Pakistan. Det var ingen som sa gå ut etter bin Laden, men det lå liksom implicit i. Og vi hadde tenkt på hva vi skulle gjøre, men sannsynligheten for at han skulle gå forbi et kikkertsikte var vel marginal. Operation Anaconda was the last best opportunity for the United States and its allies to destroy what remained of Al-Qaidas fielded forces. Sean Naylor var en av svært få journalister som fikk følge spesialstyrkene ut i felt. Også norske soldater deltok, men det var viktig at deres rolle i operasjon Anaconda ikke ble offentlig kjent. There was very little talked about the Norwegians or most of the other special operations forces. Part of this was for diplomatic reasons, I think, because the role of those forces was so sensitive in their host countries. Disse unike bildene som nettopp er frigitt, viser amerikanske fotsoldater nærme seg det trange dalføret fra flere kanter.
Imens slippes tonnevis med bomber fra stor høyde. Planen var at Al-Qaida-krigerne nå skulle flykte. Det kunne i så fall bringe dem rett inn i armene på de norske jegersoldatene som lå og ventet i fjellpassene sør for slagmarken. Oppdraget som patrullen min fikk, det var å overvåke en av de veiene som gikk ut av selve hovedområdet for at fienden skulle trekke ut når hovedangrepet gikk inn. Men Al-Qaida hadde ikke tenkt å gi opp så lett. Guerillasoldatene gjorde innbitt motstand, og i ly og mørke klarte de å snike seg ut av fellen. Operasjonen hadde mislykkes. Og sånn sett så fikk vi sett veldig lite. Men vi lå helt i utkanten av selve kampområdet. Al-Qaida og Taliban kom seg i sikkerhet, og fra trygge baser i Pakistan skulle de komme tilbake for å hjemsøke de internasjonale styrkene i Afghanistan. Al-Qaida fighters who escaped from the Shahikot have been a thorn in the side of Afghanistan and the coalition for the last 9 years. Tilbake i Paktia-provinsen 10 år senere er sikkerhetssituasjonen i dag langt verre enn da amerikanerne først kom hit. Mange innrømmer åpent at de savner Talibans styre. Høsten 2002 hadde USA fått en annen krig å tenke på. I Irak. For de norske soldatene i Afghanistan ble amerikanernes sviktende fokus merkbart. Vi hadde hatt en del helikopterstøtte, blant annet. Så gradvis ble mindre. Og det tilfanget av styrker som var bebudet for Afghanistan dukket på mange måter ikke opp. USA trengte nå enda mer hjelp fra sine allierte, og presset om å bidra i Irak var stort. Den norske regjering sa nei, men kjøpte seg samtidig fri fra amerikansk kritikk ved å tilby nye styrker til Afghanistan. Jeg tror norske styrker i Afghanistan hjalp oss på den måten at vi hadde bygget opp en kredit som gjorde at vi var allerede sett på som venn og var sett på som en god alliert. Og at man derfor, selv om man ikke likte vårt svar, så ble det akseptert lettere enn det ellers ville ha gjort. Høsten 2002 står statsministeren på flyplassen i Bodø og vinker farvel til nordmenn på vei til krigen. Han er utdannet prest og tilhenger av ikke-vold, men sender bombefly for å ta liv i en helt annen del av verden. Jeg tenkte nøye gjennom det, for jeg er klar over at å stå og vinke farvel til krigsfly, det vil noen reagere på, og det var det jo noen som reagerte på. Jeg kom likevel til at jeg syntes det var riktig, det var altså vel overveid, fordi at det var et måte å uttrykke min lojalitet og solidaritet med de som ble sendt ut. Det var en veldig spesiell situasjon, og det var veldig mange problemstillinger rundt det som jeg syntes man ikke hadde reflektert nøye over. Og det betydde jo at vi bidro til veldig skarpe oppdrag, men uten å ha full kontroll over hva slags virkning de hadde. SV reagerte først og fremst på at flyene ble underlagt amerikansk kommando. Men de militære lederne delte frykten for at flyene skulle bombe feil mål.
Ja, det ville vært en forferdelig situasjon. Vi ville jo mista troverdighet hjemme. Vi ville ha fått krav om alt mulig rart. Og hvis det ikke var sikkert, så skulle vi ikke slippe bomben. Flyene fikk sin base i Kirgisistan, og det varte ikke så lenge før det ble alvor. Om kvelden den 27. januar 2003 fikk jagerflyveren med kallenavnet Gaff ordre om å sette kursen for det sørlige Afghanistan. Det var andre turen min i Afghanistan. Første tur som formasjonsleder. Vi fikk en time før vi kom til Afghanistan, med fjell opp i 12-13-14.000 fot høyde. Hvor vi visste at hvis vi skjøt oss ut, så ville vi ville ikke komme med helikopter og plukke oss opp, for å si det sånn. Underveis får Gaff beskjed om at amerikanske soldater er i trøbbel og må ha hjelp. De har blitt angrepet av fiendtlige styrker, som så var dratt et lite stykke unna og forskansa seg i noen bygninger. Det her er filmen fra de bombeleveringene som jeg gjorde i Afghanistan. Disse opptakene fra flyets innebygde videokamera har vært hemmeligstemplet i mer enn 8 år på grunn av deres politiske følsomhet. Her kan du se hva som skjedde under det første norske bombetokt siden 1945. Amerikanerne mistenker at de to bygningene er skalkeskjul for et underjordisk bunkersanlegg. Det verste som kan gå galt er at du kan bombe dine egne. At du enten får noe feilfunksjonering på bombene, eller at du misforstår kommunikasjonen med bakstyrkene, og at du rett og slett slipper våpen på egne styrker. For å være sikker ber han amerikanerne avfyre en kanonsalve for å markere målet. Rent fysisk så kjenner du at bomba forlater flyet. Det er en slags lettelse at du ser at bomba treffer der du peker. Jeg reflekterte jo litt over at det var første bomba som har sluppet siden 2. verdenskrig i krig. Det tenkte jeg litt på. Nice shot, Elwood. Og jeg regnet også med at det kom til å bli en del oppstandelse i Norge når det ble brukt våpen. Var det riktig å bombe, og hadde flyene bombet rett mål? Dette var noen av spørsmålene som preget avisforsidene i dagene som fulgte. 13 måneder etter at de første soldatene ble sendt ut, hadde den politiske debatten begynt å spisse seg til. Norge er i krig, og det tror jeg veldig mange nordmenn ikke egentlig har vært klar over. Det som er viktig nå er at vi får full oversikt over hva som faktisk har skjedd, og at det er regjeringen som tar ansvaret. De kan ikke gjemme seg bak militæret. Og det var jo helt meningsløst. Det sto jo i mandatet at det var jo en av hovedoppgavene
de skulle gjøre, ikke bare fly I tomme luften. Men åpenbart det enkelte på, det var på venstresiden dette, da hadde sett for seg at de bare skulle fly I tomme luften. Men på den andre siden av Atlanteren var begeistringen over den norske innsatsen unison. Jeg ble da oppringt og spurte om jeg kunne komme ned I State Department, og det gjorde vi jo alltid når vi ble bedt om det, og da var det stor jubel og takknemlighet for denne strålende innsatsen fra Norge, for dette var virkelig fantastisk hva vi hadde gjort nå. Vollebæk oppdaget til sin forskrekkelse at det amerikanske utenriksdepartementet var I ferd med å komponere en pressemelding, og at president George Bush selv vurderte å gå på talerstolen med takksigelser. Så jeg sa, vær så still, tusen, altså jeg takknemlig for den positive mottagelsen jeg har fått, og det klart at Norge setter pris på at dere anerkjenner det vi gjør, men dere må være så still, ikke sende noen pressemelding, for det vil virke helt mot sitt hensikt. Og de så helt forskrekket ut, ja, men dette var jo en anerkjennelse fra USAs side. Og... Det mulig å overleve en sånn bombe? Da, det tror jeg ikke. De norske flyene deltok I flere hundre tokt over Afghanistan før de dro tilbake til Norge. Men til tross for massiv krigføring ble det ikke mer stabilt I Afghanistan. Snarere tvert imot. Afghanistan-kjenneren Astrid Surke var tidlig ute og ropte varsko. Et grunnleggende problem, og det at man prøvde å føre krig og bygge fred samtidig. Den økte guerillaaktiviteten gjorde at norske spesialstyrker I 2005 igjen ble satt inn I det sørlige Afghanistan. I ukevis I strekk opererte de norske soldatene I områder så utilgjengelige at etterforsyning måtte skje på denne måten. En kasse med mat, vann og ammunisjon droppes fra lufta. Scheisse! Denne natten går det galt. Bremseskjermen virker ikke, og lasten knuses I sammenstøte med bakken. Was that it? I denne perioden merket nordmennene at oppdraget ble stadig mer farefullt. Mange av afghanerne som satt på gjerdet I 2003 hadde nå valgt side. Feil side. Man så etter hvert en dreining, og folk var ikke nødvendigvis kompis hele tiden. Talibans svar på de massive flyangrepene var et våpen som det var nesten umulig å beskytte seg mot, og som skulle kreve flere hundre soldaters liv de neste årene. Veibomben. Så det ikke sånn at... man sitter og venter på at man skal dø. Men man fullstendig klar over risikoen som ligger der. Det alltid en følelse av at det kan smelle. I februar 2006 inntreffer en episode som blir et vendepunkt for Norges Afghanistan-krig. Sammen med nesten 1000 års norsk militærhistorie gjenstandene som vitner om det dramatiske angrepet I dag lagret her I de lukkede velvene til Forsvarsmuseet I Oslo.
Dette stridsjournalen til den avdelingen som var i Meymaneh i 2006, og som var under angrep. Klokken 14.12 står det her. Thomas is coming down himself. He has taken a shot to his head. Det ganske dramatisk. Høsten 2005 ba Storbritannia Norge ta over ansvaret for oppbyggingsinnsatsen nord i Afghanistan, slik at britene kunne sende forsterkninger til det urolige sør. Forsvarssjef Sverre Diesen var skeptisk. Jeg hadde litt betenkeligheter med å gå inn i det. I dag hadde jeg vel hatt enda større betenkeligheter. Den nye norske leiren, eller PRT som den ble kalt, ble lagt midt i sentrum av provinshovedstaden Meymaneh, en søvnig småby i et ellers krigsherjet land. Det hadde vært en bank, og derfor så ble den kalt for banken. Leiren ligger ved siden av hovedgaten i Meymaneh, og politistasjonen ligger ikke så veldig langt unna. Morgenen den 7. februar var alt som normalt. Lokalbefolkningen var vennligsinnet og smilende som vanlig, men i den norske leiren følte de en uro. Ja, det er litt spesielt, for det var vel sånn at man hadde en aning om at noe kunne skje den dagen. Kvelden før så kunngjøres det over lokal radio at det skal være en kraftfull markering av misnøye med Vestens Muhammed-karikatur. Virksomhet, og mennesker bes møte denne fredagen i moskeen for å ta del i dette her. Det skjer veldig fort, og klokka 10 så begynner man å kaste stein på porten, uten at vi egentlig har rukket å få med oss at noe stort er på gang. Det bare regner inn sten på PRT. Utenfor leiren har nå flere tusen rasende demonstranter samlet seg. De rundt 40 soldatene fra Norge, Sverige, Finland og Latvia blir tatt fullstendig på senga av intensiteten i angrepet. Vi snakket hundrevis av stener og svarte luft av stener. Snart begynner også verre ting enn stein å ramme. Jeg ble truffet av en splinter og fikk den i lysken. Det var ganske tidlig angrepet. Jeg tok en kjapp og sjekket meg selv og fikk partneren min til å sjekke om det var noen store blødninger, så var det bare å fortsette kampen. Vi var så få at det var ikke rom for å legge seg ned og hvile på en måte. Den spinkle porten gir etter. Soldatene kjører frem en bil for å hindre folkemassen i å komme inn. Det var jo afghanere som satte fyr på bilen. Og det var vel kanskje godt for oss at de gjorde det.
for den ble veldig vanskelig å passere etterpå. Asle Strand retter en hasteforespørsel om hjelp til hovedkvarteret i Mazar i Sharif, som ligger 30 mil lenger øst. Med fly tar det 2 timer å få styrken på plass, men flytransport lar seg ikke oppdrive. Det opplevdes jo litt sånn frustrerende, for at tiden gikk, men den gikk altså veldig sakte. Hørte jeg skuddene for å se sånn, syste over hodet på det, så da, de var ment for å drepe. Da vi fikk melding om at det var en av våre som hadde blitt truffet av en kule, og at han hadde blitt truffet i hodet. Da tror jeg det... Ja, det tror jeg var mange som kjente litt ekstra etter da. Det er jo ikke noe man forventer at man kanskje skal overleve. I operasjonsrommet bestemmer Asle Strand at hemmelige dokumenter skal brennes. Biler klargjøres for å evakuere styrken. Men avgjørelsen om hva de skal gjøre videre er ikke enkel. Forlater vi DRT-en, så er det tilnærmet umulig å komme tilbake igjen. Slik at det er satt langt inne. Hvis de drar, kan det bety slutten på den norske oppbyggingsinnsatsen i Nord-Afghanistan. Hvis de bestemmer seg for å bli, er risikoen stor for at norske liv vil gå tapt. Å åpne massiv ild mot folkemengden er også utelukket. Da tror jeg dette hadde oppløst seg meget raskt, men det hadde altså samtidig ødelagt oppdraget for lang tid. Opprørerne formidler sitt krav gjennom en ropert. De ropte vel, slik jeg fikk det oversatt, amerikanere forlat basen nå, og dere skal få fritt leide da til flyplassen. Og hvis ikke, så vil vi drepe dere. To nederlandske jagerfly kommer lavt inn over leiren og klarer å sette en støkk i folkemassen. Så tilspisser situasjonen seg ytterligere. Det kom 2 eller 3 personer som kom rullende med tønne med det vi antok var bensin og en vannpumpe. At de kom fram med denne bensintønnen og fikk sprayet bensin over veggen og på bygnaden som vi befant oss i. Det hadde vi ingen mulighet til å tillate. Vi må gjøre klar... Brandtønner har vi hørt i Rokkehallet, og de skal skytes. Det er litt rart å si det, men sånn er det. Har det blitt der. Sniper has received and confirmed this message. Over. Yes, it is very important that this is done. Over. Roger. Ja, jeg løsner både sperrel og rettet skudd mot folk der ute. Jeg er ganske sikker på at det traff. Jeg har ikke hørt noe. patroner skyter vi i løpet av de 6 timene hvor dette pågår. Inntil 10 av de er rettet ild mot mennesker. Det er gått over 5 timer siden de første steinene begynte å hagle. Den britiske unnsetningsstyrken har klart å ta seg frem og raser nå inn i leiren via bakporten. Bråkmakerne på utsiden skjønte nå at slaget var tapt, og menneskemassen løste seg opp for å slikke sine sår. 24 skadde, og så er det på det tidspunktet 3 som... bekreftes døde, og så dør det en person senere, så da er det at det er 4 som mister livet i denne tragiske hendelsen. Ingen av soldatene hadde mistet livet, men flere hadde fått skudd og splintskader.
Allerede samme kveld startet etterforskningen. Den avslørte raskt at angrepet var svært godt organisert. Det var altså kjørt frem et helt lastebillass med stein. Og i nabobygningen så holdt det til en politienhet som forholdt seg fullstendig passiv under hele episoden. Når du legger deg om kvelden den dagen, hva tenker du da? Da var jeg veldig fornøyd med, eller veldig glad for at det hadde gått så bra som det hadde gjort, og at jeg fortsatt var i livet. Det var en anskuelighetsundervisning i at dette kunne komme til å bli noe annet enn det hadde vært. Angrepet på den norske leiren ble en tankevekker, aller mest for politikerne. Det kom som et sjokk på politikerne, men ikke på de militære, at vi var i krig. Sånn sett så var nok politikerne litt mer fokusert på det fredsbyggende delen av prosjektet. Litt mindre klar over hvor konfliktfylt situasjonen egentlig var. Kjære alle sammen. Jens Stoltenberg ledet nå en regjering der også krigsmotstanderne SV var med. Og i sin nyttårstale senere på året la han fortsatt mest vekt på soldatenes humanitære oppdrag i Afghanistan. De reiser ut med den viktigste ballasten vi kan sende. Stor kunnskap, respekt for oppdraget og vilje til innsats for fred og for menneskeverd. Da det igjen ble snakk om å sende norske spesialstyrker, ble det full krise i regjeringen. SV fikk til slutt tvunget gjennom et kompromiss, slik at styrkene ikke kunne sendes til Sør-Afghanistan, der krigen nå raste for fullt. Man fryktet at det ville bli vesentlige norske tap hvis man sendte soldatene til mer urolige områder av Afghanistan, og at det ville bli veldig vanskelig å overbevise norsk opinion om at en sånn tilstedeværelse i Afghanistan kunne vare over lang tid. Men soldatene som reiste levde ikke under noen illusjoner om at oppdraget ville bli farefritt og forberedte seg på det verste. Hva skjer hvis en hel bil går i lufta? Hvor store tap tåler vi? Hvor store tap tåler Norge? Så alt er diskutert nøye gjennom. Men som personlig så er man jo aldri forberedt på det. Det kom som et tungt slag for den rødgrønne regjeringen da spesialsoldaten Tor Arne Lau Henriksen ble skutt og drept like sør for Kabul den 23. juli 2007. Tapet av nok en soldat i et område som angivelig skulle være trygt, viste at Norge var stadig dypere involvert i en krig som var uoverskuelig og vanskelig. Samtidig ble situasjonen langt mer alvorlig også i nord. For oss er jo det full krig. Vi brukte jagerfly, vi brukte bombekaster, vi brukte alle ressursene vi hadde i avdelingen. I oktober 2007 bestemte forsvarsledelsen at nok var nok. Silkehanskene skulle av, opprørerne skulle drives tilbake, og landsbygda sikres. For å få til det ble det norske ansvarsområdet utvidet flere mil vestover, uten at politikerne fikk med seg hva det kunne innebære. Politikerne, hvis de hadde vært klar over dette, så skulle de ikke blitt så overrasket over at Norge faktisk var i krig. For den reaksjonen man da hadde, da det ble flere tap på norske side og flere kamper, tydet jo på at man ikke visste at man faktisk hadde gått proaktivt inn for å kunne ta Taliban. En storoffensiv sørover fra byen Ghowrmach fikk navnet Harekate Yolo, som betyr justering av fronten. Dette var jo da den første litt stort anlagte og sånn sett taktisk sett offensive operasjonen inn i et kjent Taliban-område. Gutta, jeg har fått noen sånne indikasjoner på at det kan komme slik tilbake. Det er for lang avstand per nå.
Geir Pettersen ledet 150 norske soldater inn i angrepet mot en stor gruppe Taliban-opprørere som hadde gjemt seg i disse fjellene. En militær operasjon, altså en knivsegg for å gå inn og skape sikkerheten for å nettopp kunne gjøre det som viktigst av alt, oppbyggingen og ivaretagelsen av folket. Fra den midlertidige basen Camp Freya skulle nordmennene vinne nytt terreng. Planen var at mer permanente vaktposter nå skulle etableres, slik at Taliban ikke fikk fotfeste igjen. Men det kom ingen oppfølgingsstyrke. Er det ikke oppfølgingsstyrker eller noen som holder området, så da kan man liksom la være å dra dit. Hvis det hadde vært norske styrker der til å opprettholde den balansen man ville, så ville det bli sett på som en okkupasjonsstyrke. Så vi kunne ikke vinne, enten vi gikk inn eller ut, eller ble det her. Det var en no-win situation. De gutta her har tenkt å gå inn og røyde. De trenger ytterligere støtte fra oss. I løpet av kort tid hadde det norske oppdraget totalt endret karakter. Vi manøvrerer inn, ser at en landsby tømmes for sivile, og de går opp i fjellene. Inn! Og går i kontakt med 20-25 opprørere. Det er riktig at norske styrkene og afghanske styrkene drepte en del Taliban, ja. Etter en offensiv som hadde vart i 7 uker, vendte Pettersen og hans utslitte soldater helskinnet tilbake til leiren. Men uten den store følelsen av å ha lykkes. De hadde bare gjort det samme som vestlige soldater hadde gjort over hele Afghanistan de siste åra. Tatt livet av opprørere og trukket seg tilbake, uten å ha skapt noe alternativ. Jeg tror ikke Harkat gjorde å lykkes på den overordnede strategien. Det må vi være ærlige og si at de gjorde ikke. Det var ikke noe oppbygging og noe oppfølging etterpå. Opprørende, de satte seg jo ikke bare og sa at ok, nå vender vi det andre kinnet til, kom igjen. Og det viser seg jo også at de slo tilbake. Og så har vi 1 time til vi skal samle dem og åpne kjøkkenet og lage litt ekstra mat. Og så det var egentlig litt koselig å komme hjem. Så kjørte jo da en bil fra PRT-en på en veibombe. Ja, vi hadde grunn til å være stolt av mye av det vi hadde gjort. Men det vi satt gjennom var at det var en som hadde dødd. Det var ingen glede over at vi hadde gjort en god jobb den kvelden. Kristoffer Sørli Jørgensen ble den tredje norske soldat som mistet livet i Afghanistan. At vi gikk offensivt ut, og at vi gjør ting, og at vi opererte i et område som var operert veldig lite i tidligere. Så ja, jeg tror at det har en sammenheng, at det var et svar på det. Han blir bare 22 år gammel, drept av krefter som kjemper mot fred og stabilitet. Ved å vinne slagene hadde Norge tapt kampen om afghanernes hjerter. Jeg husker at jeg tenkte at dette burde man ha tenkt på. Dette burde man ha sett kunne komme.
10 år gått siden Vesten gikk inn I Afghanistan. I dag presten og statsministeren som sendte Norge I krigen fortsatt sikker på at han gjorde det rette. Hovedspørsmålet om det var riktig eller galt, der har jeg det samme standpunkt som den gangen. Det var riktig, men oppdraget har blitt vanskeligere enn det vi så for oss. Jeg begynte også å tenke litt sånn etter hvert at hvor lenge kan dette gå bra? Han ble født uten armer og ben, og til tross for sitt sjeldne handicap han stand-up-komiker, globetrotter og en stor sportsentusiast. Sebastian Kjørstad kveldens gjest I Trude straks her på TV 2. Og klokken 23.10 viser vi første del av